Det skal nok en gang tidlig opp mot, mot A-siten. Ser oss en full force fra Riddle, og det er skummelt. Laks for å stå close, for å stå bomba. Åh, det her kan bli stygt for Nordavien. Må de få Frank seg på oss, Laks, og det gjør det absolutt ikke. Ryan og Laks gjør en halv. Sykes fikk nok lov. Den siste er pen.